Slik fester du sølv på Gudbrandsdalsbunaden. Sølvet tek utgangspunkt i gammalt draktsølv fra Gudbrandsdalen. Mest brukt Gudbrandsdalsknappen eller ei hjarteforma sølje i halsen, samt ei bringesølje med heng, mansjettknapper og veskelås. Noen har også sølvbelte. Dette ei hjartesølje i filigran, også kallet Mariasølje eller Krunesølje. Denne sølja blir brukt i store deler av landet og passer til flere ulike bunader. Denne bringesølja blir kallet rosesølje eller skålesølje. Slike søljer ble i tidligere tider gjerne brukt som trulovingsgåve, og det blir sagt at antall skåler symboliserte hvor mye gutten setter pris på jenta si. Mansjettknappene kan være litt vanskelige å tre i med ei hand alene, så her kan det være lurt å få litt hjelp. Og lurer du på hva veg knappene skal festes? Det viktigste at de kommer best mulig til syne. Her må du rett og slett ta en kikk på skjorta di når du har armene naturlig ned langs sida. Har du sølvbelte, kan du i tillegg til de vanlige stølene også ha knivstøl og veskestøl. Slik kan du henge på kniv og bunadsveske hvis du har det. Vesko hekter du fast til bunaden slik som dette, og kniven trer du inn på knivstølen. Et lommeur som henger i et klokkekjede rundt halsen et staselig tilbehør til damebunaden. Uret har flott, tradisjonell dekor på overflata, og på låket går det an å gravere inn navnet eller initialene dine. Slik gir du uret et helt personlig preg.